Jeg skal igjen prøve å systematisere ting litt. Og det jeg jo må si at det jeg sier her, nå jeg ansatt på Universitetet i Oslo, det står til Universitetet i Oslo her nede, det jo en instans som opptatt av at det man sier, man har et belegg for det man sier. Og det lite forskningsbelegg for det jeg sier her, og det skyldes først og fremst at ikke det finnes så mye forskning på tverrfaglig opplæring. Det finnes noe som penser inn på det, men det ikke et veldig tungt forskningsfelt. Så jeg prøvde å lage en viss systematikk som vi delvis henter litt herfra og derfra, og delvis lager selv. Jeg kan starte på denne modellen. Den har jeg tegnet selv, eller vi har ikke tegnet den, det det jo datumprogrammet som har gjort. Men jeg har laget den selv, men jeg har fått den avklart med professor Sten Ludvigsen, og han sa at det tror ikke den så gæren, Bjørn. Og det tenker jeg var et godt start, en godt utgangspunkt. Så. Da gikk jeg på jobben neste dag også. Hvis man kan nemlig, for man begynner å snakke om flerfaglighet eller tverrfaglighet, og begrepene betyr kanskje noe. Etter hvert, når vi begynner å jobbe med til norsk skole, så tror jeg at begrepene kommer til å bety noe, og kanskje begynner å få en klarere forståelse av hva det når vi snakker sammen om et år. Kanskje har vi det. Dette ett forsøk på å beskrive ulike former. Internasjonalt så finnes det flere ulike modeller, og der snakker man til og med om transfaglighet, og det begynner å bli voldsomt. Men man kan tenke seg at den enkleste form for tverrfaglig undervisning til mange skoler gjør, altså man får samordnet undervisning. Naturfaglærer Andersen og KRL-lærer Olsen sier at du i uke 4-6 så har vi om seksualitet på 9. trinn. Det greit? Fint avtale. Og så gjennomfører de det. Og elevene kommer til å skjønne at, eller merke at ja, her var det liksom det samme tema i to fag. Det jo en veldig mild form for tverrfaglighet, det jo. Jeg har kalt det parallellfaglighet eller samordningsundervisning. Og så kanskje man kan prøve å beskrive flerfaglig samarbeid som et samarbeid hvor alle fag får lov til å jobbe innenfor sin egen logikk, innenfor sine faglige metoder, innenfor sitt måte å betrakte verden på. Kanskje bygger undervisningen i et fag videre på det andre, og kanskje kommer de på en måte etter hverandre, men de ligger inntil hverandre og blir ikke nødt til å ikke forstyrre sånn sett. Men man kan tenke seg at naturfag og KRLE, så har de blitt enige om at før KRLE-læreren kan drøfte slik og sånn og slik og sånn, så bør elever i naturfag ha lært det og det. Da har man i hvert fall en viss sånn plan for hva skal komme før noe annet. Og så kan man snakke om tverrfaglig opplæring, og det det jeg tror jeg snakker mest om. Hvor det for det første det et sånn vilkår for at elevene skal utvikle en helhetlig og dyp forståelse. Hvor fagene er integrert i hverandre, hvor det, både innholdene og metodene inngår i en større helhet, og hvor noen ganger så brukes de litt om hverandre. Altså metodene for ulike fag. Det kan kanskje for noen elever være utydelig hvilket fag er dette, lærer. Og når man jobber med luksusfellen, så var det ikke så veldig mange fag, men det kan være at for noen elever er litt sånn uklart jobber med samfunnsfag eller matematikk. Svaret ofte begge deler. Og hvor fagene begynner å bli gjensidig avhengig av hverandre. Og så finnes en del tverrfaglige metoder. Jeg skal kort si noen på slutten. Jeg tror at hvis man på skole skal begynne å jobbe med tverrfaglige temaer, og det skal man jo, så skal man være oppmerksom på at det finnes beskrevet ganske mange gode tverrfaglige metoder. Hvis det sånn som jeg tror det ble når man innførte prosjektarbeid i norsk skole, at alt som ikke var lærerstyrt og basert på læreboka, og hvor elevene satt en på pulten, alt det ble kalt prosjektarbeid, for det var noe annet. Og hvis tverrfaglig tema blir hva som helst som ikke er liksom vanlig lærebokbasert, så har vi, da begrepet helt ubrukelig. Sånn at det finnes en del tverrfaglige metoder, og det tror jeg man skal være bevisst, at også man kan angripe tverrfaglighet på ulike måter, eller jeg skal prøve å si noe om nå. Første punktet man må gjøre som lærer jo at man må koble sammen kompetansemål. Nå kom nye forslag til nye læreplaner, kom på mandag. Jeg har enda ikke fått grav med dypt nok til å se om de er koblet sammen, men det skal vi jobbe med etter hvert. Dette også et vaskeekte eksempel. Årets 10. trinn jobber med den kalde krigen, det gjør man ofte på 10. trinn. Og de kalte det Man on the Moon, og jobber blant annet også med atomkappløpet, og dermed fikk de koblet sammen naturfag og samfunnsfag. Bakgrunnen for dette her var at to av de lærerne på teamet, ja, de jobbet sammen lenge, men de var naturfag- og samfunnsfaglærere og sa at du, vi har aldri laget tema sammen. For det var liksom en av dem som var premissleverandør i tverrfaglig tema, så sier de, kan vi lage noe sammen? Ja, og så begynner de å se på på kompetansemålene, og så ser de dette her fra gjeldende læreplan. I naturfag så skal man forklare hvordan vi kan produsere elektrisk energi fra fornybare og ikke fornybare energikilder, diskutere hvilke miljøeffekter som følger med ulike måter å produsere energi på, vurdere egenskaper til grunnstoff og forbindelser med bruk av periodesystemet. Atomteknologi, ok, det er et godt sted å starte det, man kan se på dette.
I samfunnsfag viser hvordan hendinger kan framstilles ulikt, og drøfter hvordan interesser og ideologi kan prege synet på hva som blir opplevd som fakta og sanning. Drøfter årsaker til avverkninger av sentrale internasjonale konflikter på 1900- og 2000-tallet. Våpenkappløpet, kalde krigen, dekker disse her på veldig god måte. Særlig også til og med kobler inn KRLE, drøfter verdivalg og aktuelle temaer i samfunnet lokalt og globalt. Eller i engelsk viser evnen til å skille mellom positivt og negativt ladede uttrykk som refererer til enkeltindivider og grupper av mennesker. Uttrykk og begynner egen mening om forskjellige emner. Så her har lærerne begynt å lese læreplanen på tvers, og så begynner de å si, ja, men så her finnes det kanskje, vi kan lage et tverrfaglig tema av disse. Noen ganger så får de det til, noen ganger får de det ikke til. Så det å lese læreplanen på tvers er altså vesentlig, både fordi at man som lærer kan finne ut hvor kan jeg lokke de andre faglærerne inn til mitt fag. Og det andre er, hvordan kan jeg få at elevene jobber med metoder fra mitt fag i de andre timene også? Det er nemlig en gevinst, og det er en sånn der, en gevinst av det å jobbe tverrfaglig. Du oppnår at som naturfagslærer så kanskje elevene jobber med naturfag flere timer i uka enn de to naturfagstimene du har. Nå kommer læreplanene til å hjelpe oss med det. Øystein nevnte jo så vidt at det kommer en sånn digital visning hvor man kan klikke på tverrfaglig tema, og så skal den gi eksempler på kompetansemål fra andre fag innenfor de tre tverrfaglige temaene. Så her får vi allerede en god hjelp i den digitale læreplanvisningen. Men fortsatt så tror jeg det er en god idé for lærere både å lese læreplanene, altså andre fags læreplaner for det trinnet man er på, og lese læreplanene oppover nedover i systemet, altså for ens eget fag på trinnet under en eller trinnet over en. Når man kan bygge opp tverrfaglighet, så kan man ta ulike utgangspunkter. Jeg tror de aller fleste starter med utgangspunkt i skolefagene, og det er kanskje en godt sted å starte. Kanskje blir det en form for flerfaglighet. Og det er der jeg tror de fleste skoler kommer til å starte, og sannsynligvis er det det lureste stedet å starte. Vi skal jobbe med bærekraftsutvikling. Jaha, hvilke fagemner er det som er inne her da? Naturfag sannsynligvis, samfunnsfag, og så videre. Og det er et godt sted å starte. Men man må ikke starte der, man kan starte med virkeligheten. Hos oss har vi blant annet siste årene jobbet ganske mye med sosiale medier. Det er ikke noe læreplandekning for det for Snapchat og Facebook i gjeldende læreplan, altså. Men lærerne opplever jo at dette er jo viktig for elevene. 8. klassingen, det der Snapchat og 8. klasse, det skal ha vært forbudt for øvrig, det er min private mening, men det er noe så. Kilde til mye uro. Men å jobbe med dette her, sammen med dette med å forstå dette med kildekritikk og fake news og det hele sånn, og da kan man godt at man bygger opp et tema, ikke på skolefagene, men starter med et tema, og så ser man hva kan vi legge inn. For noen år siden så kom det veldig mange flyktninger til Norge, mange fra Syria, og da var det lærere på Ringsbekk som sa at dette må vi jo ta opp, vi kan jo ikke holde opp med Kuba-krisen når det er flyktninger inne, altså det er det man er opptatt av. Jo, men det som skjer, fordi i læreboka så står det Kuba-krisen da, og så har de den filmen med Kevin Costner, de kjenner det der. Og da tenkte de, vi må gjøre dette her. Og så ser de, hvilke fag kan vi koble inn da? Hvordan kan vi gjøre dette her? Hvilken tverrfaglig metode kan vi bruke? Altså man kan starte med virkeligheten, og så kan man liksom hekte fagene på. Men det er litt mer avansert, jeg tror man skal starte med det første. Og så kan man jo, og noen ganger så får man til at man tar utgangspunkt i elevenes verden, som sagt, ikke bare i voksnes verden. Og det er jo, det får man til i varierende grad på ulike skoler. Når man lager tverrfaglig arbeid, så kan man også tenke over hva er det som driver opplæringen. For noe av det som man uvegelig kommer til å gjøre hvis man jobber tverrfaglig, det er at læreren kommer til å miste kontrollen. Eller opplevelsen av kontroll. Hvis lærerens kontroll i dag består i at læreren står sånn som jeg gjør foran, og elevene sitter pent og pyntelig, to og to eller en og en, og læreren porsjonerer ut læringsaktiviteter, for det tror jeg ofte skjer. Om det er 5 minutter, eller om det er 10 minutter, eller om det er i uka frem til fredagstesten, eller sånt, så sier læreren, nå skal dere jobbe med slikt, jobbe med dette, her er oppgaven, du skal levere inn 2 linjers svar, eller du skal levere inn en 10-siders essay. Fortsatt er det litt som læreren kontrollerer og porsjonerer ut læringen. Når man begynner å jobbe tverrfaglig, så kommer sannsynligvis det til å endres. Elevene kommer til å jobbe på egen hånd, og da må man ha noe som driver dem. Og karakterer er en av driver, og sluttvurdering er absolutt en driver, men man kan ha, litt enkelt sagt, så kan man ha drivere som på en måte har 2 utgangspunkt, og det ene er jo driveren i problemstillingen, eller spørsmålet man har stilt seg. Og det er faktisk tilfelle, selv om man i ungdomsskolen ikke tror det, at elever lurer på ganske mye.
Men som ungdomsskolelærer så tror du ikke det. Unntatt ett spørsmål, og det er hvorfor skal vi lære nynorsk? Og det er den mest ektefødte problemstillingen jeg har hørt. Jeg har vært norsklærer i Bærum mange år. Og det er jo et kjempeutgangspunkt. Så står det i læreplanen, man skal lære om språkhistorie og sånt nå. Du burde bare vente med det som lærer, helt til reven spør, hvorfor skal vi lære nynorsk? Ha! Da har vi i gang. Og så har vi to uker hvor vi jobber med hele Knut Knutson og Ivar Aasen og alt sammen. For da var de kanskje interessert. Og det å, så noen ganger, er det nysgjerrig, Per, som er en sånn metode hvor elevene som virkelig lurer på noe. Elevene på Eiksmarka skole i Bærum, jeg tror det var tredje klasse som lurte på om hvite egg knuste fortere enn brune egg. Merkelig det, altså. Barn lurer på så mye rart. Men det ble jo kjempeflott forskningsopplegg. Det er virkelig forskning på dette her. Og man skal ha utgangspunkt i det vi lurer på. Og forutsetningen er at elevene faktisk lurer på det. Og trøblet for oss som jobber som lærere er at mye av det vi kommer i skolen, det lurer egentlig ikke elevene særlig på. Hva var forskjellen på Wergeland og Welhaven? Jeg lurer på det. Ja, man gjør ikke det, altså. Unnskyld meg, sorry. Kanskje kan man som lærer klare å skape. Hvis man skikkelig god, så skaper man den undringen da. Så etter hvert så begynner plutselig elevene å lure på hva var forskjellen på disse to her. Den andre utgangspunktet er jo at man kan tenke produktet. Jeg nevnte at i forbindelse med luksusfellen så skulle elevene lage en podcast, og det å lage et produkt er i seg selv en driver. Og hvis du vet at vi skal ha en framføring neste uke, ikke bare er faglæreren der, men rektor kommer, og tror du ikke ordføreren kommer innom også, da er det en driver for eleven til å oppføre seg. Eller mor og far kommer. Det er jo virkelig, da skal en... Og det å ha et produkt som en driver, måtte man starter et tverrfaglig tema og tenke, du, vi lager en forestilling for foreldrene i et eller annet. Det er det for starten, og så kan man etterpå se hva det vi bygger inn i det. Man må ikke starte kompetansemålene, men man må ha kompetansemålene inn i arbeidet. Så kan det jo være at du så, enten du som lærer eller kollegene dine har en sånn ulik tilnærming til dette her. Og som sagt, tverrfaglige temaer kommer til norsk skole. Ja, på noen skoler der jeg har jobbet har det jo vært i alle år da. Og dette er jo en sånn dikotomi, og det er jo parodier. Det er jo sjelden at man som er enten det ene eller det andre. Men dette er sitater jeg selv har hørt, det er autentiske sitater. Og man kan som lærer gå inn i dette her med en sånn tanke om at åh nei, dette her kommer til å gå utover elevene mine. Altså man mister noe faglig. Skal jeg gi fra meg timer? Det er jo fort sånn spørsmål som lærere spør. Eller hvor blir det av faget mitt? Er det andre fag som liksom skal dominere dette her? Hvorfor skal vi alltid se det fra dette fagets synsvinkel? Eller som man kanskje vil mene, det er veldig forvirrende for elever, for de er nødt til å forholde seg til mer informasjon, og kanskje får de beskjed fra ulike lærere samtidig. Og da spør jeg, hvordan er det der de kommer ut i verden da? Får de bare én beskjed da? Eller skal vi trene dem i faktisk å forholde seg til, og ta stilling til, sånn som også Ann-Magnus nevnte i forbindelse med lesingen? Men innspillene og, hva skal jeg si, bekymringene er gode og reelle, og man skal være oppmerksom på dem. Så man må ha en bevissthet om det der, men man kommer forhåpentligvis dit, og jeg har erfart på en skole jeg kjenner altså godt, og at vi har kommet dit at veldig mange lærere ser at dette her er en gevinst.